Og så da direkte inn med rektoren på kulturskolen. Ja. Hvordan har du det på en sånn fin lørdagsmorgen? Du, det spenning, og det glede og forventning. Det det. Det det. Og du klar for en fantastisk fin festival. Yes! Og jeg glemmer så galt, for det her årets høydepunkt omtrent. Ja. Det det, vet du. Fire when the strobe hits you. Bet you're looking for something new. That's it, Brian.